Ja, riktig god morgen, venner. Og galne amerikaner òg, god morgen. Nå ser dere hva det går på har gjort. Altså, Trump har sagt opp. Parisavtalen av alle ting. Fyren er jo sprøyte gal, rett og slett. Han har sagt opp klimaavtalen med Europa og resten av verden. Ikke engang Kina vil trekke seg fra den. Altså, dere ser så holder naboen på med et større prosjekt. Dere hører det sikkert på lyden, og jeg har prøvd å kompensere med å skru opp lyden på NRK-trollet enda mer. De holder på å lage seg et nytt, en ny mur. Jeg håper at det går fortere med de som gjorde det litt lengre nede i gata. For de fikk et firma som ikke fikk det til. De holdt vel på i nesten 2 måneder. Kutta på fliser uten å få det helt til sånn som det skulle være. Jeg håper at det går fortere her. Jeg synes det ga det nok at vi skal måtte høre på denne pongodritten. Ja, for de som ikke vet hva pongodritten er, så det er altså naboen sin hund. Så de mishandler så mye at han står der og bjeffer hele dagen. Han er utsatt for alvorlig omsorgssvikt, den hunden. Ja. I dag så skal vi ha litt politikk, men vi må også ha en feilretning. I innslaget fra Tapas-festivalen som vi viste i går, var det en stor, stor feil. Så nå skal vi først rette den feilen med å vise en korrekt reportasje fra Ruta de la Tapa, La Antigua 2017. Den første baren vi besøkte på årets Ruta de la Tapa, La Antigua, det var Easy & Peely. Easy & Peely, de har vunnet Tapas-festivalen 2 ganger tidligere. Her er plaketten fra 2015, og rett over 2016. Så spørs det da om de kan klare å vinne fra 3. gang. Presentasjonen til Easy & Peely er fin. Men det er kanskje litt mye grønnsaker og litt mye hvit brød. Kjøttet var alldeles nydelig, og for så vidt denne grønnsaksmiksen også. Vaktlegger det ikke noe å si på, men jeg synes jo ikke at de har klart å komponere en like bra rett som i fjor. Jeg blir litt spent på hva konkurransen Easy & Peely blir. Det vil bli litt avgjørende før vi kan gi karakter, men helt topper han ikke i år. Rett i nærheten av Easy & Peely ligger Las Tacitas. Vi hadde tenkt at det skulle være den andre tapasen vi smakte, men de følger ikke ruteplanen, holdt de på seg. Ifølge programmet så skal det være åpent nå, men det var stengt. Så vi gikk til La Encina, som jo heller ikke ligger så veldig langt vekk. Et koselig lokale som har virkelig oppgradert uteserveringen sin i det aller siste. De har jo alltid lagt veldig god mat på La Encina. Og i år så vil jeg nesten si at det smakte bedre her enn hos Easy & Peely. Men presentasjonen var ikke noe særlig. Det er 3 stykker med kjøtt, med spruta på litt ketchup, eller vel egentlig ikke da. Altså på et brødstykke, men ikke ketchup, jeg vet ikke helt hva det var det faktisk. Det smakte i hvert fall nydelig, men presentasjonen den var ikke så fantastisk at det gjorde noe. Men dette er en farlig komponent til å vinne, altså. Det må jeg bare si. Det smakte helt utrolig godt dette her med kjøttet deres.
Nå er det 7 parer som deltar i Porto de la Tapa Antigua 2017. Og en av de er bare Vicente, som vi hadde store problemer med i fjor. De fulgte ikke åpningstidene, det var stengt på kjøkken, og det står i ruteplanen at det skal være åpent. Så vi fikk ikke smakt denne tapen. Og plutselig så var hele åpningstiden til kjøkkenet rundt omkring forbi, så det ble bare at vi fikk smake kun 2 taper i løpet av hele dagen. Og det synes vi ikke akkurat det er så veldig tilfredsstillende da. Jeg hadde i hvert fall håpet å klare minst halvparten. Men får gå tilbake på lørdag, det bare vi sendte, og se hva de kan servere oss da. Dette er kulturscenen som brukes under hele kulturfestivalen i bydelen. Og den ligger da som nærmeste nabo til vår stambar, Bar Baltasar. Santi, barverteren, han er veldig flink med mat. Men egentlig ikke går med mat, han er veldig, veldig flink til sånn god hverdagstaper og sånt. I år så er det denne sammensatte retten, grønnsaker med chorizo-pølse og egg. En alldeles utmerket smak, men dessverre så kan jeg ikke gi en 10 poeng. I fjor så spiste jeg den tapaen til Santi, altså bare Baltasar, sikkert 6-7 ganger, han var bare så nydelig. Det kommer jeg ikke til å gjøre i år. Nei, så langt så er nok bare Encina min favoritt til å vinne. Men Bar Baltasar er en av mine desidert favorittbarer. Ingen bedre. Siden Las Tacitas var stengt, så gikk vi i stedet for bort til Brothers, eller hvordan i all verden det skal uttales da. Det ser jo ut som det står Brothers i de gamle lokalene til bar Aurelio. Disse tapene var veldig velsmakende sak. Nydelig, ja, det er jo ost som dere ser. Og en seng av, ja, tomat i alle fall. Det var rett og slett en veldig velsmakende tapa. Thank you.
har parreservert gode tapere tidligere. Så det blir spennende å se hva de finner på i år. En spesiell versjon av carne con tomate, altså kjøtt i tomatsaus. Denne sausen var helt spesiell. Den var god. Veldig pikant og god. Kanskje litt enkel løsning. Men jeg må jo si at jeg likte den bedre enn Baltasas enn uansett. Altså. Så det blir ikke bronkarakter på dette, nei. Det var riktig velsmakende. Og så var det såpass mye mat at det ble ganske mett av det. Og det synes jeg også skal gi et plusspoeng. Pluss at toalettene de var i alldeles nydelig forfatning. Med alt det du trenger, papir og såp og sånt. Så pluss til stedet for veldig bra standard på toalett. Det er fjerde gangen vi prøver å besøke Las Tacitas. De har jo vært stengt både fredag, lørdag og søndag. Det er det stedet dere gjerne husker fra i fjor med at det kopperne på veggen. I fjor så vet de en relativt enkel tapa. Et stykke brød med en veldig god kardost på. Og det gjorde de i år også. Mer brød og mer ost. Men selv om det er veldig bra kvalitet på dette, og smaken er alldeles utmerket, så går det ikke an å gi det karakter over, ja, jeg vet ikke helt, 6 kanskje. Veldig god smak, men litt for lite arbeid nedlagt i tapen. Men det skulle ikke forundre meg om jeg går også spiser den en gang til, for det smakte jo helt nydelig. Den som venter på noe godt, venter ofte helt forgjeves. Men på femte forsøket så fikk vi nå omsider smakt taperen til Vicente, bare Vicente. I fjor så serverte de en nydelig bacalao. Og det gjør de i år også, bare enda bedre enn i fjor. Jeg lurer på om denne her er favoritt. Den er jo annerledes enn den til Encina. Den var jo kjøtt, dette er fisk. Ja, det er lite grann kjøtt også der faktisk da. Men mest fisk, mest bacalao. Jeg synes den var alldeles nydelig. Jeg lurer om dette er min nye favoritt. Så den var vel verdt å stresse så mye med for å få smakt. For det er jo faktisk femte dagen på rad vi prøvde. Og i dag fikk vi altså smakt den. Nydelig var den. Ja, se der, der var de alle sammen. Jeg nevnte i går at jeg har veldig store problemer med å finne en politiker det kan stole på eller ha tillit til. Så kan vi se en vi i hvert fall ikke kan stole på. En som driver lyget selv. Jonas Gahr Støre heter han. Se her. Have you yourself spoken to the foreign minister of Norway, Jonas Gahr Støre? هناك جرت منذ فترة عدة مكالمات هاتفية بيني وبينه وهذا كما قلت لك موضع تقديرنا للقيادة النرويجية وسياستها المختلفة عن السياسة الأوروبية والأمريكية تجاه القضية الفلسطينية بصورة عامة وتجاه حماس بصورة خاصة. Har du selv hatt samtale med Meshal? Nei. I et intervju med TV2 i Damaskus så sier Khaled Meshal på tape at han har snakket med deg, hatt samtaler med deg på telefon flere ganger. Kan vi ikke ta opptaket på dette på ny? Bare inngangen, for at ditt forrige spørsmål var litt upresist.
Förre frågan om du har snackat med Marshall? Jo, alltså jag uppfattar att du säger du ställer frågan om jag har haft möte med han. Nej, jag frågar om du har snackat med han. Jo, men kan vi inte bara ta det på nytt så kan vi gå rätt in I det. Jag kan ställa frågan så ledaren för Hamas, Khaled Marshall, säger I ett intervju med TV2 att han flera gånger har haft samtal med dig på telefon. Ja, det är riktigt att I 2007 då palestinerna förhandlat sig emellan om ett felles regeringsgrundlag så hade jag ett par telefonsamtaler med han och det var på uppfordring från den palestinske presidenten Abbas I det förhandlingslöpet som palestinerna då hade från ett möte I Mekka och fram till de blev eniga om en regeringsplattform. Men har du inte då haft politiska kontakter med Hamas? Jo, du kan si att en telefonsamtale I en förhandlingssituation hvor det var besked fram och tillbaka mellan palestinerna så hade vi en politisk kontakt, men vi har inte haft politiska kontakter sånt sett med dem sedan samlingsregeringens tid. Det är väl stor fara för att Arbeiderpartiet kommer I regeringsposition. Det ville vara helt förfärligt med en sån politik så de har. Men vet ju vad kulturpolitik de har stått för tidigare. Det ska inte rippa upp I den hållet på sig. Nej, man ska bara ta med inslag om det helt till slut. Om kulturpolitiken till Arbeiderpartiet. Men först så må man ju se på Senterpartiet som jag ser på som en ännu större trussel. Alltså, hvis Senterpartiet får många stämmer så är det verkligen galet för många. Alltså, en ting är att de har ju lust och utrydda alla oss som bor I utlandet. De vill göra det omöjligt för oss att förbli boende I utlandet. Med den där förjävliga egoistiska politiken som de driver. Och så vill de drepa alla örnar och de vill drepa alla ulvar. Centerpartiet, det är helvete det. Og så da I denne debatten mellom by og land og sentrum, periferi, eller hva man nå vil kalle det, så det ganske mange som har tilhørighet begge steder. Ytringspolitist Helene Guåker en av dem. Da hun flyttet fra landet og inn til byen, fikk det noen uventede konsekvenser. I oktober I fjor satt jeg I en varebil på vei sørover med flyttelasset mitt. Lite visste jeg at jeg da lukket døra til en verden jeg trodde jeg alltid ville ha tallgangtall. På de to timer som det tok å komme seg fra Næs på Hedmarken til Oslo, gikk jeg fra å være på innsida og ha rett til å mene noe om for eksempel både ulv og lokal selvråderett, til å bli jeg som ikke lenger har peiling på noe av det som foregår I Bygde-Norge. Senterpartiet med Trygve Slagsvold Vedum I spissen har tatt på seg rollen som partiet for bygdefolk flest, og får det til å høres ut som om alle I Bygde-Norge ønsker ulven fjernet, og at motstanden kommer fra unge bypamper som har snurrbart og går I fretex-klær, og som aldri har sett innsida ta et fjøs. Jeg relativt ung. Jeg bor I Oslo, jeg går I brukte klær, jeg prøver å skille meg ut. Jeg har en såkalt svevende jobb. Jeg produserer ord I stedet for mat, og jeg mener noe om mye som jeg synes jeg har rett til å mene noe om. Men retten til å mene noe om bygda og hvordan den driftes, ble inndratt da jeg fikk adress innenfor Ring 3, I hvert fall hvis den skal følge retorikken til Vedum. Men jeg har vokst opp på gard. Jeg har tråkket I fjellet der ulven vandrer. Jeg har sett sauekadaveret ligge I steinura. Jeg vet sånn noenlunde hvordan det å leve med ansvaret for en dyreflokk. Riktig nok vokste jeg ikke opp på en gard med sauer, men med kalkun. Det var ikke ulv som sto langs med hushjørnet og ropte, det var sykdommer. Men ingen bonde ønsker at dyra skal dø på noen annen måte enn den forutbestemte på slakteriet. Det skjønner alle. Og jeg skjønner godt foreldre som redde for unga og bikkene sine, og jeg skjønner godt bønder som bryr seg om dyra sine og penger de tjener eller taper på dem. Men den generelle angsten for ulven som gjør at mange vil ha den fjernet fra den norske faunaen, den begriper jeg bare ikke. Det lett å bli både fargeblind og hallusinere når frykta tar overhånd. Jeg har ofte sett rovdyr på vei hjemme gjennom skauen. De har alltid vist seg å være stubber og krokete trær. Men jeg har opplevd reelle farer også. Jeg har vært I angrepet av gravling flere ganger, og I fjor vinter ble jeg nesten nedtrampet av en elg mens jeg søkte skogens ro med ski på beina. Jeg har vært I ståka på trikken en sen lørdagskveld, og jeg har mer enn en gang vært I litt for nær kontakt med fillekjørere.
Ja, jeg har vært en av dem selv. Ludvig i Flåklypa har helt rett når han sier at det er farlig. Det er farlig å leve uansett hvor han bor. Men hvis vi skulle ha skjøtet på alt vi var redde for, så ville vi vært satt inn på livstid, alle som en. Ja, det er ikke helt sant det jeg sa om at Senterpartiet representerer bygdefolk flest. Det kan virke som om de drømmer om noe mye, mye mer. I åpningstalen på Senterpartiets landsmøte på fredag sa Vedum at partiet tror på en politikk som ser hele Norge. Ja, jeg synes det høres vel og bra ut, da. Men det lukter litt søvefjøs at det årlig dør 185 mennesker til luftforurensning, men at vi i nyere tid fortsatt har til gode å se et menneske bli tatt av daget av en ulv. Partilederen har en drøm om at Senterpartiet skal bli større enn FRP. Da foreslår jeg at han bruker mer energi på å gjøre de næringen Senterpartiet representerer litt mer miljøvennlig, heller enn å brenne kalorier på lokalt selvstyre. Det pågår en sånn rar form for politisk kampanje i Norge. Mot damp. Folk driver piratsender NRK. Fra DAB, og så sender de det på FM. Det er bra. Stå på, stå på. Jeg har vist denne VG-artiklen før, men la meg nå ta den med, da, så kommer vær i Stavanger etter den. Da kommer VG-artiklen, og så musikk av Stavanger-kameratene. Vær i Stavanger kommer etterpå. Jeg kommer aldri til å glemme det. Du gjør livet mitt godt. Det er ingen vits å takke Gud for det. Og når dagen er grå, så maler du himmelen blå. Og når jeg tapper meg ut, så klarer du alltid å få ting til å snu. Hadde alle i verden vært som deg, hadde ting vært bra. Det er sånne sånn som deg, denne kloden burde ha. Jeg sier bare så du vet det. Jeg har så sinnssykt sans for deg. Du er engel, du er god som gull. Ja, bare så du vet det. Takknemlig for det. Og når jeg tror du har fått nok, jeg er noe til å leve med. Du er så deilig og flott. Kan takke mori og faren for det. Og når jeg mister mot, så får du alltid meg til le. Hadde alle. Take.
Ja, det I Stavanger, det ikke det beste I verden, altså. Stavanger-kameratene, som vi nettopp hørte, det noe av det beste I verden. Men Stavangers vær, det triste greier. Fikk jo nettopp smake på det fine været. Men så det bare en dag, eller en halv dag, eller noen timer. Det ikke sånn at du kan planlegge at du vet at nå kommer det ikke regne på 5-6 uker. Du kan ikke legge sånne planer I Stavanger. Det går ikke. Skal vi se hvordan det blir? Stavanger, the most beautiful city. Værmessig det en helt vanlig dag I Stavanger. Det surt og grått. Og det regner, det ikke noe særlig varmt, og asfalten bløt. Typisk Stavanger-vær. Det skal det være både I dag og I morgen. Så det vel litt håp for bittelitt bedre vær I overmorgen. Men ikke sånn at det noe å juble over, det ikke akkurat sommeren som kommer. Selv om vi nå har kommet inn I sommermåneden juni. Ha en best mulig dag I Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV I hver region. Det hedenskap! Og det hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, hun Åse. Farens kjæring, altså drittkjæring. Til glede for nye seere viser vi nå luften for alle. Ha en riktig god... Jeg blir så gale når... Onsdag? Hva Nei, torsdag. Det det? Fredag. Dere får ha en god helg. Utrolig så tiden går. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, I ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi... Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet det har mange flyktveier og ligger høyt og flytt. Det vi tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det var sikkert vi redusert.
Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kamera her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Nyheter 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Ja, her inne, her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det er om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktet og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være 1 lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler
et vanlig og billig superværskamera. Det for at det totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flamme rundt kvitt. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis, det er jo suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Nå igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV 2. Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøtene er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen.